befinner vi oss i tredje etasje på Kildens handlesenter, og vi befinner oss i firmaet Pasta Fresca, kanskje en av de mest spennende butikkene som finnes her på Kilden. Og jeg står her, er på slankekur og rører opp i en gryte med spaghetti bolognese som lukter alldeles fantastisk. Men jeg skal ikke stå her og forstyrre dere, vi skal gå inn og snakke med innehaveren, for dette er en av de få butikkene på hele Vestlandet som laver fersk pasta. Og som om ikke det er nok, så lager de salater og sauser og fulle middager. Men følg med oss, vi skal innover og finne ut hva de gjør når de lager fersk, skikkelig, ordentlig italiensk pasta. Pizza er kanskje den mest spiste italienske mat i Norge i dag, men det er flere og flere som begynner å gå opp for det å spise fersk pasta og god italiensk mat. Det er noe helt annet enn pizza. Og Bjørn Rakestad, du har startet et spesiell firma som heter Pasta Fresca. Og hvor i all verden har du fått ideen fra å begynne med fersk pasta til nordmenn? Det hadde sitt utgangspunkt i at vi var kommet til et punkt i livet hvor vi hadde lyst til å gjøre noe annet. Vi har holdt på å vært i restaurantfaget i alle år, helt siden vi var 17-18 år gamle, både min kone og jeg. Og så har vi kommet til et punkt i livet hvor vi var egentlig lei av restaurantlivet og ville finne på noe annet. Da. Og så var det et firma i Stavanger som drev med pasta, faktisk, som var interessert i å selge. Og vi var interessert i å kjøpe, og det gjorde vi. Vi har jo vært i restaurant, som sagt, i restaurantbransjen og på kjøkken i alle år. Så det er jo en genuin interesse for ekte mat som gjør at vi gjorde dette her. Og noe mer ekte enn helt fersk pasta, det får man vel neppe? Nei, det gjør man neppe. Det er et helt rent naturprodukt som består av durumvete, spesiell type vetemel som ligner litt på semulje. Og egg og vann i utgangspunktet. Det er et rent naturprodukt som inneholder masse karbohydrater, i overhodet ikke fett, og er veldig næringsriktig og godt og billig. Har det vært vanskelig å få nordmenn til å oppdage at det er stor forskjell i smak på fersk pasta og den tørkete pastaen som selges rimelig i de store dagligvarebutikkene? Og ja, det har ikke vært lett. Og det er klart at de første årene holdt vi på å gi opp både en og to ganger. Og det er klart at selv i dag så er det nok veldig mange som ikke hverken vet om forskjellen eller bryr seg om forskjellen. Men de som har fått smaken på fersk pasta, de går aldri tilbake. Og liker pasta, de går aldri tilbake og kjøper kakepasta. Så sant fersk pasta er lett tilgjengelig. Men fersk pasta, det er ikke det eneste produktet dere har. Dere lager også italienske sauser og italienske salater. Ja, det gjør vi. Vi lager jo, som sagt, utgangspunktet pastaen, da. Så lager vi ferdig mat med det som basis. En masse forskjellige, både pastasalater og forskjellige pastaretter. Og det er jo i utgangspunktet italiensk, men det er klart at vi har måttet fornorske, eller tilnorske, en del ting. For at folk skal få smaken på det. Og det har vi klart. Men for en så spesialisert matbutikk som dette, er Kilden det rette stedet å være? Ja, vi tror det. Vi har hatt veldig stor glede av å ha vært på Kilden. Så vi tror at vi har fått mange mennesker til å forstå seg på å like pasta. Nettopp fordi at vi har vært i Kilden, fordi at mange mennesker har gått forbi og kommet bort og man er i skjærlighet først, og så har man fått smak på det, og så triller ballen. Så det, for oss har det vært veldig riktig og veldig bra å være her. Og vi har dessuten en veldig fin beliggenhet her inne. Lyst og fint, og folk liker å sitte på terrassen her og titte ned på andre mennesker. Og det er et trivelig sted, tror vi. Og så prøver vi å yte personlig service. Det er jo det som er noe av hemmeligheten, tror vi, med å drive noe i det hele tatt. Det er å yte personlig service, hilse på folk og kjenne igjen folk og prate med folk. Så nå finnes det ikke lenger noe unnskyldning for Stavangers befolkning å gå tilbake til den tørkete pastaen fra dagligvarebutikken. Nå kan de komme og få fersk, solid, god pasta fra Pasta Fresca. Ja, det kan de gjøre. Og det er klart at selv om den ferdigpakte pastaen jo nok er billigere enn vår pasta, så er den ikke så mye billigere enn at man skal unngå å kjøpe fersk. Og dessuten så er smaken helt, helt annerledes. Det er for det første en mer riktig ernæringsmessig råvare, og dessuten så er den smaken totalt forskjellig, og dessuten koketiden er jo mye, mye mindre
enn på pakkepasta. For det jo tilsatt et kunstig middel som gjør at det kan oppbevares i årevis, mens vår pasta må vi bruke til løpet av forholdsvis kort tid, da, for at den er... Det en ferskvare og må behandles som sådan, men smaken totalt forskjellig.